trodde jeg et sekund at jeg skulle opp den bakken der, men heldigvis så er det rett vei, rett frem, ikke opp der. Det hadde vært nedturmerke. Å, jeg vil leke! Ti meter bak de trærne der ligger E6, og det er utrolig flotte veier og deilig, men der er det ikke lov å sykle, så da må jeg sykle på en sidevei. Og her var det grus. Ikke helt optimalt. Der er asfalten igjen. Og der var det optimalt, og der kom solen! Åh! Og flyet min. Nå nærmer jeg meg straks Fåvang, og rett der borte så er det noen folk. Dere sier de fineste tingene til meg. Ja, nå sa disse her at de har ventet på meg i 2,5 timer, så cirka de har vært der siden 5, nå klokka halv 7? Eller halv 8? Halv 7. 1,5 time da, matte. Hei. Så det er helt sykt. Takk for det! Yes, her stopper veien, så da må jeg ta av sykkelen og flytte den over autoverne, gitt. Den! Så gamle E6. Ja, så er det bare å gå da, sykle. Jeg er på Sørfron, her møter jeg to kule karer. Hei, sier de. De har klassevåk, da er de i hvert fall kule. Skikkelig. Ja. Ja, ja. Så det er hyggelig å møte folk på veien. De har jublet og klappet. Så det... Da får man bare lyst til å sykle alt man kan, men man må stoppe seg hei, så det er det jeg gjør nå. Men her kan det ikke bli alt for lenge, så da må jeg forte meg videre. Fordi neste stopp er Vinstra. Jeg har lagt meg nedpå. Veldig tidlig å legge seg ned på nå. Spiser litt ris. Med en sånn ekke guacamole. God stemning! Hallo, good boys! Ja, nå! Det som er så hyggelig å sykle, er at det er så mange som har lyst til å si hei! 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 Jo, dette er noe E6-en i kvann. Det er streit på. Er du, hva snittfarten er så langt, egentlig? Vi blir sjokka hver gang du kommer til oss. Ja, vi er sånn, hva kaller du? Sykler faen i 70, liksom. Ikke sant? Hva skal jeg si? Da jeg syklet med de gutta hos da, Mats og Bennik, de tok meg ned. Ja, det merket jeg. Jeg var jo på 22... For en gang der forsvann, så får du to. Jeg var jo på 22 etter alt. Nå er jeg på 25,8. Nei, nå har jeg bare ventet. Nå har jeg vært der for lenge. Burde jeg ikke hatt noe mat? Åpne... Jeg må ta to barer som jeg kan spise på meg. Ok. Da. Ha det bra! Adjø, farvel! Vi ses, adjø! Eller gjør det. Otta, jeg spiser litt ris, og Nora skal mate meg med Simon. Nei, du sa ikke det, men jeg skal ha litt Simon. Og så er det nye, hyggelige Otta-folk som har møtt opp. Hallo.
som liker Monster Punch og har veldig masse morsomme ord. Si det du sa i sted. Skravaråken. Ja, som selvfølgelig alle skjønner betyr sykkel. Ja. Og gjære. Det er hafell. Som alle, det sier seg selv at det betyr gjære. Ja, hafell, det er gjære. Ja, jeg må sykle videre, dere må drikke mer punch. Yes. Takk for at dere kom. Ja, det er 17. Ifølge Google Maps er det klokka 12. Se da, det blir tidligere. Så er det bitter litt med meg. Jeg bare drar. Jeg ønsker meg lykke til. Lykke til! Velkommen et larm. De har så morsom dialekt her. Da er vi på larm. Jeg skal bytte mitt svette antrekk med noe tørt. Og så skrukken er litt sånn, jeg vet ikke helt, ass. Det er ikke 10 av 10. Men det er ikke 0 av 10 heller. Det er en god 4. Ellers er kroppen bra, da. Nei! Ta hjelmen! Åh! Åh! Bare trekker du unna. Jeg vet ikke hvor innenfor det er for syklister å sykle med ull. Bryr jeg meg på ingen som helst måte. Dere er på shorts. Er ikke dere kalde det? Nei, ikke det. Vi sitter i bilen da. Det går helt fint. Det er så deilig å sitte i bilen. Dere sitter inne i varm bilen, dere, ja! Dere gjør det, dere, ja! Husmannskost. Ikke bedre for kroppen denne her, altså. Jeg har aldri syklet så langt i mitt liv, som jeg har gjort nå. Vil du ha yogamatta ligge på? Ja, takk. Det er så deilig å bare ikke gjøre noe ting. Altså, det her... Det er luksus! Det er jo ikke bedre enn det her! Dønfoss camping, klokken er 16:30, eller noe? Og jeg skal straks opp til Strynefjellet, og det er jo, du ser hvor langt det er. Oppover. Men det er ikke noe annet å gjøre enn bare tråkke i det. Oppdatering. Hæ? Dette bruker jeg som handsker. Bedre enn ingenting, men ikke bra. Og der! Kom sola! Jeg håper at sola er varm også. Nei, det var den ikke. Jeg driter hvordan jeg sitter. Det var deilig. Det er vist 1 grad ute. Jeg hadde tynne lår fra før, jeg føler jeg er enda tynnere.
en hare. Nei, det går ikke like fort nå. Jeg vet ikke om det er det som er så prompet. Jo, man kan det. Jeg er jo ikke så prompet i dag. Nei, jeg er ikke. Du, sola varmer. Det er deilig. Ja, det er bra. Nå er jeg på Grotli. Høyfjellshotell. Nå er det bare svømmeretappen igjen, så er det meget mye nedover. Det går jo så sjukt mye. Ja, egentlig. Tull dette. Men på en dag. Det er jo ekstremt farlig å sette seg ned for å komme med seg opp igjen.